Vise ei fyrstrekspeiling, det vil si ei peiling hvor man observerer samme objekt to ganger for å finne seg en observert posisjon. Vi er på seilas oppover Solbergfjorden her, lang kurs 067. Så peiler vi rødstaken på båen 45 grader på bauen. Vi ser at vi ligger på kurs i peilingsøyeblikket. Setter jeg ut 45 grader der, drar den bort til rødstaken, og sette en strek i kartet der. Da har vi en stedlinje. Vi vet at vi er et eller annet sted på den linja der. Så vi setter ut en sånn synlig posisjon i skjæringspunktet med den planlagte kurslinja. SP, klokka var 12.15, og loggen viste 31,0. Så går det 9 minutter. Og da befinner vi oss sånn at vi har rødstaken 90 grader på bøen, altså rett ut på siden. Så setter vi ut en ny peiling, tar 90 grader der. Setter opp den. Og så, dette var klokka 12.24. Loggen viste 31,9. Siden han her da er en rettvinklet likeside trekant, så vet vi da at den siden der er like lang som den siden der. Og vi har seilt 0,9 mil, fra 31,0 til 31,9. Så da tar jeg ut 9 kabler ute i margen. Så kan vi sette den der, og da har vi oss faktisk en observert posisjon. Observert posisjon. For å forklare den litt, så hvis vi drar den siden der, så det vi trodde, den sannsynlige posisjonen, den var faktisk der ute. Hvis vi ser på den trekanten der, så har vi en 90 grader der, vi har en 45 grader der, og vi har en 45 grader der. Det vil si at de to katetene, altså den siden og den siden, de er like lang. Og når vi har seilt 0,9 mil på det strekket der, da vet vi også det at da er vi 0,9 mil unna det objektet vi peiler. Og det kaller vi for en firstrekspeiling.